Hei, det er Jonny Taulen her. Tenkte jeg kunne ta og vise dere hvordan dere kan lage dere en våtplate kollodium framkaller. Det er ikke akkurat så mange videoer om det her på norsk, så tenkte jeg at det, hvorfor ikke? Det kan jo være kjekt for noen. Ja, først så kan vi ta en kikk på hva man trenger for å lage framkalleren. Det jeg bruker så vatten, destillert vatten, det er det som heter batterivatten jeg får kjøpt på Biltema. Koster vel en rundt 40 kroner for 4 liter. Så har jeg noe som heter etanol, bioetanol tror jeg det heter på Jula. Det er ca. 39 kroner for 1 liter. Det er omtrent ren sprit med tilsatt noen pittelite greier for å lage den udrikkelig. Da. Så er det da her jernvitrol. Det er rett og slett jernsulfat. Som er på en måte den aktive i grønnsen. Og så er det eddiksyre. Vi kan også bruke vanlig eddik, iseddik som er 99%. Jeg bruker eddikessens som er 35%. Denne her har jeg kjøpt på Rema 1000, tror jeg var rundt 20 kroner for en halv liter. Og så er det da bare noe til å ha framkalleren i, noe blandingsutstyr og vekt da for å kunne måle opp jernsulfatet. Ja, da skal vi sette i gang her. Det jeg liker først å gjøre da er å måle opp jernsulfatet. Skal vi se her. Slår vi på vekta. Dette er ca. 900 ml skal vi lage nå, så da trenger vi ca. 32 gram jernsulfat her. Så da skal vi ta og måle det opp. Skal vi se. Der har vi 32 gram. Og så liker jeg å måle opp vannet her. Så da skal vi ha cirka litt over 700 ml. 710 cirka. Ikke at det er så veldig nøyaktig egentlig, men så skal vi se. Der har vi 500 ml. Sånn. Og så for å få jernsulfatet over i her uten å søle alt for mye, så vattnet, blander jeg ut med vattnet første gang her først. Så er det litt enklere å få det over. Det løser seg helt opp her, men det pleier å komme. Siste rest her. Det er ikke vits å sløse med jernsulfatet. Det skal bare se. Det var alt godt med. Så trenger vi litt over 200 ml til. Det skal vi se.
Sånn. Og så er det alkoholen da. Den trenger vi ca. 32 ml av. Der har vi 20. Så blir det 12 til da. Og så fordi da jeg bruker 35% i stedet for 99, så trenger jeg jo en god del eddik. Og det er faktisk 130 ml av det. Der har vi det. Da så du at fargen skifter seg ganske raskt her. Jo eldre denne her blir, jo rødere vet den. Så det er jo litt da, greit å følge med på. Så nå er det da en ca. 900 ml her med framkaller klar til bruk. Eller han bør stå et døgn ca. For å roe seg og samle seg hvis det. Skulle jeg behov for det, kan vi lute listene et par ganger før vi satt den i kråling, og så kan den få stå i ro et døgn. Da skal du ha framkallet en god stund. Så får vi se om det blir noen mer videoer senere. Når vi først snakker om det, så kan det være lurt å merke flasken med hva det er framkallet, og rett og slett datoen når du lager det. Så har du litt kontroll på det.